hvordan føler du liksom rundt det? Nei, jeg tror det går fint. Jeg tror vi skal begynne på noe nytt nå. En ting har vært, og så kommer det noe nytt. De kom til åpningen, og de kom til avslutningen. 25 000 mennesker stimlet sammen i Stavanger sentrum denne iskalde lørdagskvelden. Året som kulturhovedstad i Europa avsluttes med korsang og lyseffekter. Men det begynte allerede tidlig på ettermiddagen. Fine sanger de syngte. Nei, jeg var helt overrasket. Vi kom her for å svømme, men så får vi dette på toppen, så det kjekker bra. Rundt om i byen var det korsang der du minst ventet det. Sandnes Operakor tok sats i svømmehallen. Jeg parkerte noen ganger, eller mange år siden, men jeg kjenner hallen veldig godt. Dette var alldeles fantastisk med resonansen og det hele. Vi bare hørte den fantastiske korklangen, og så kom vi inn her. Kjempe! I den store finalen opptrer 700 sangere fra landets og fylkets beste kor, med nykomponert musikk om klimaet på kloden. Og grunnsteinen for det nye konserthuset flys inn for å markere at Stavanger skal være kulturby også i årene framover. Mange som har hatt gode opplevelser. Ja. Hvordan føles det i kveld? Stolt av byen. Ekte cities. Ja. Jeg tror nok det vil ha positive ringvirkninger her i Stavanger hvis en vet å gripe sjansene. Jeg har fått med meg åpningen og slutten. Og hva nå da? Hva da etterpå? Ja, nå tror jeg vi må bli litt flinkere å bruke byen.